Et av de beste stedene I hele Extremadura Playa de Medellin. Og et av de beste stedene på Playa de Medellin Noas Ark, Chiringuito de Noas Ark, som, eller Arca de Noa, som det selvfølgelig heter på spansk, så, som ligger med bredden av Rio Guadiana. Her serverer de forfriskninger og mat I stort utvalg. De spesialister på grillet mat, og ikke minst på grillet kylling. Det skal vi se på senere. Vi kunne se litt på livet her langs elven først. De har nok å gjøre disse kellnerne, men nå har han fått vår bestilling på grillet kylling og poteter med litt spesielt tilbehør. Det spennende å se hva det man har brukt av den varianten før. Han anbefalte det. Det koster jo bare 50 cent ekstra. Ja, folk driver å fiske her I elven. Men sjansen for å få fisk ikke så stor, for fisken veldig mett. Han blir matet. Med alle matporsjonene så fyller det jo et helt fat med brød. Og folk gir jo det til endene, da, men endene får ikke så mye av det. Det meste går til fisken. Så de stappmette av kvitt brød, disse fiskene. Ungene synes det veldig festlig å kaste brød ut til fisken og se når de hopper opp og spiser dette. Jeg synes også det ganske morsomt. Av og til det jo mye ender da, men akkurat denne dagen så var det bare fisk som tok brødet. Ja, det går jo an å prøve fiskestang. Noen på land og noen ute I elven. Sjansen for å få noe vil jeg vurdere som veldig liten. Som sagt, for fisken mett. Der noen som av og til går rundt med håv. Hiver brød ute, og så går de med håv. Og de klarer å få litt av og til. Og det god matfisk, det fine, rene elv, så det god matfisk dette her. Det ikke min favoritt, jeg har fått den servert på noen barer av og til. Og det ikke min favorittfisk, jeg liker bedre saltvannsfisken, denne her elvefisken. Men det ikke noe feil på kvaliteten. Ja, nå vel snart maten ferdig, kan jeg tenke meg. Det vel på tid å gå inn på Chiringuito Arca de Noa, Noas Ark, og se på det. Spise det, det bare så helt utrolig godt. Og så har du jo bare den utsikten der når du sitter og spiser. Ja, nå maten på bordet. Vi har fått en krokke med lettøl, og kyllingen servert. Så nå venter vi bare på potetene, som da skulle serveres med noe ekstra tilbehør. Og nå ser jeg kellner ned på vei her, får vi se hva han kommer med. Se der, der kom tilbehøret. Det I hvert fall franske poteter, det jo lett å se. Og så steikte paprika. Og så bort I farra. Ja, hva for ikke? Det var jo en annerledes fri. Og jeg må jo bare si det smakte nydelig. Men det kyllingen som det store her på Noas Ark. Den kan jeg bare anbefale. Det helt utrolig godt. Så hvis du har sjansen, så ta turen til stranden I Medellin. De åpner 1. mai hvert år. Og så stenger de den første søndagen I september hvert år.
etter middagsservering, så det er ikke åpent på kvelden den søndagen. Jeg synes de stenger litt for tidlig, men det er faren for flom, det er av dårlig erfaring. Og vi har jo sett alt dette her stå under vatten, men det begynner å bli mange, mange år siden. Jeg har lagt en video her fra Castillo de Medellin. Den ligger på YouTube, jeg kan bare anbefale å se den. Veldig, veldig kjekk plass med de inn, både byen, stranden og ikke minst slottet.